Hei alle sammen, og velkommen til ny video hos meg. I dag har vi Miri Moro, Livio, Vidalgjørn, Manalani. Og vi skal ha Q&A om kristendommen. Jeg spurte dere på TikTok og på Instagram hva dere lurte på. Og her kommer spørsmålene. Det vi først kan starte med da, jo, når var vi sist i kirken? Da går du sist i kirken... På søndag. Ja, ja. Vi var på samme kirke. Vi tok en vennetur til kirka. Ja. Det ble koselig. Det var det. Det var veldig koselig. Alle sammen her var i kirka. Så som vi kom inn, hva synes dere om abort? Jeg har en venninne som tok abort, fordi hun hadde ikke forhold til faren sin. Men hun angrer fortsatt i dag. Hun fikk veldig vondt inni seg over at hun hadde tatt abort. Vi kristne tror at... alle fostere kommer til himmelen og vokser videre og lever sammen med Jesus der. Det tror vi på. Men vi har også tro på at all liv har hensikt også fra de er foster i magen. Og at det ikke bør være vårt valg egentlig. Det jo egentlig ikke vårt valg å ta et liv. Det jo egentlig opp til skaperen selv. Eller så det jo fienden som også har tendens til å ta liv. Ja. Ja. Alle liv ikke Gud som tar, det ikke. Nei. For vi har en fiende som ute for å plyndre, stjele, drepe og ødelegge. Ja. Så vi på en måte imot abort, men vi dømmer ingen som er det. Men vi mener at det et liv. Ja. Og hvis det en som velger skal vurdere å ta abort, så det stor sjanse for å angre på det og ha det veldig vondt med seg selv etterpå. Så det jo ikke anbefalende, men selvfølgelig det mange grunner til å ta abort. Så det jo ting vi må bare... Vi har ingenting med... Det personlig valg, så vi har ikke noe med det å gjøre. Nei, men som generelt så vi imot abort. Ja. Ser dere ned på andre religioner? Nei, absolutt ikke. Det absolutt ikke vår rett til å dømme. Det bare Gud som skal dømme. Så selv om det ting vi uenige, så betyr ikke det at vi skal se ned på andre eller hate andre. Vi glad i alle uansett. Det står jo i Bibelen at vi skal elske andre. Vi skal ha respekt for alle med deres meninger som de har. Vi har ikke noe med deres meninger å gjøre. Og dem som ikke har noen religion heller, vi ser ikke ned på de heller. Nei, langt ifra. For vi jo på en måte en av dem. Ja. Så vi vil jo ikke at andre skal sitte ned på oss heller. Nei. Kristendommen tror på nestekjærlighet. Ja. Vi tror på nestekjærlighet at vi skal være glad alle uansett. Fordi at vi alle er mennesker, vi alle fortjener et bra liv. Vi alle fortjener å bli elsket. Yes. Amen. Amen. Hva betyr Jesus for meg? Jesus, han den som alltid har vært der. Han fant meg når jeg ikke klarte å elske meg selv. Og han viste meg hva livet virkelig var. Og så jeg kunne slite veldig mye ekstra mye enn det jeg gjorde før jeg møtte han. Og så når jeg møtte han, så redde han meg. Det vanskelig å beskrive med ord, for man nesten opplever det selv. Men Jesus, han der, den som alltid der, og jeg vet at det noen på andre siden av skjermen som kanskje ikke tror. Men Jesus der alltid, uansett. Om du tror eller ikke, så der alltid. Og så da... Han en flue på veggen. Ja! Så du som velger å skremme den ut, eller om du vil beholde den i rommet. Det en veldig snill flue. Ja. Neste spørsmål hva synes Bibelen om magi, heksekunst, yoga, spiritualisme og så videre? Vet du hva? Bibelen sier en del om det, og det handler mer om at vi må ikke søke andre enn Gud selv. Og det å søke liksom andre ting for å vise veien og så videre og så videre, det å søke noen andre enn Gud selv, enn kilden selv. Og da søker du andre, og da det i Bibelen sitt syn, så søker du da onde ånder. Og det dæmoner om kunnskapsord, eller hva det da de skal finne ut. Og da det ikke rett kilde. Men dette skylden Gud. Ja. Du står jo at du ikke skal ha andre guder enn meg. Og når du driver meditasjon og sånne ting, så lager du jo andre guder på en måte når du mediterer. Ja. En ånd da, som de gjerne gjør, ikke sant? Eller hvis jeg er sammen på at Gud selv, ikke sant? Og da tar han på det plassen til Gud. Og Gud jo en sjalu Gud når det gjelder det.
han ikke vil at andre skal lovpriste ham. Hvorfor ser dere så mye fælt i verden når det liksom Gud er så allmektig som dere påstår at han er? Det handler om at man har fri vilje. Du har fri vilje til å gjøre noe fælt og gjøre noe godt. Og det handler om at Gud vil faktisk ikke at du skal bli tvingt til å tro på han. Da kunne han like gjerne skatte om til en tre i hagen og latt deg stå der i all evighet. Og ja, så han vil at du skal ha fri vilje. Og han går både englene sine og vi mennesker en fri vilje til å ta de valgene vi tar og velge å tro på han. Amen. Og derfor skjer det mye gærent, og på å si mye krig og sånne ting, fordi folk har valgt å følge Satan i stedet for Gud, og da gjør de jo veldig onde ting. Og Satan er en fallen engel som ville prøve å bli Gud, og gjorde ting som ikke Gud godkjente i himmelen, og derfor ble han kastet ut. Og hvis vi da velger å gjøre ting som Gud ikke liker, så har vi jo egentlig ikke plass til noe vi heller. Men med Jesus hjerte, og vi ber om tilgivelse, da har vi plass til himmelen. Absolutt. Yeah. Og alle valg har konsekvenser. Positivt eller negativt. Ja, altså hvis vi gjør en gal valg, så vil vi jo på en måte vanne et frø mot ondskap, holdt jeg på å si, da, som vil gjøre oss blinde til å se sannheten, og det kan bli vare å være med ja, våre gjerninger. Så hvis vi gjør noen gode gjerninger, så vil det vanne frø til å fortsette å gjøre gode gjerninger og komme nær Gud, jeg vet ikke. Ja, det er ikke lenge mer. Må man be hver dag? Nei, man må ikke be hver dag. Men det med bønn er jo faktisk rett og slett kommunikasjon med Gud også. Ikke bare be for å få noe, det står for så vidt be så skal du få. Men det er en måte man kan bli kjent med Gud på. Vi er skapt i fellesskap, vi er skapt som familie. Gud vil virkelig ha kommunikasjon med oss, han er vår far. Vi er i familie med han, og selvfølgelig så vil jo en mor ha kontakt med sine barn, ikke sant? Og motsatt, vi vil ha kontakt med familien vår, flest av oss hvertfall. Og Gud lengter så etter å høre fra oss. Uansett om det er nødvendige bønner, eller bare enkle, spesielt takk, da, ikke sant? Så bønn er ikke bare bønn, men det er også kommunikasjon med Gud, og det får deg nærmere Gud. Ja, rett og slett en relasjon med Gud. Det vanner din relasjon med Gud, da, så jo ofte du ber, jo nærmere kommer du han. Ikke minst hvis du er i knip og sånne ting, hvis du sliter med å sove, ikke minst. Så er det veldig, hva skal jeg si, veldig kraftfullt å be, så kan du enda må be deg i søvnet, rett og slett, fordi det gir deg fred. Og ofte når vi er sammen og ber, så kjenner man jo veldig på en fred etterpå, man har en sånn sovne etterpå. Det gir deg fred, så er du angst. Er du fylt med angst eller depresjon eller plager eller avhengighet, ikke sant? Du vil bli fylt med en hellig ånd når du ber, ikke sant? Du vil bli fylt med fred, og det har du jo god nytte av. Amen. Ok. Neste spørsmålet er, hvordan vet du at Jesus finnes? Jeg vet at Jesus finnes fordi jeg har hatt personlige opplevelser med ham. Jeg har følt han tett på meg. Og det er mange som er sånn der, og jeg begynner ikke å tro hvis jeg ikke får noen bevis her og nå. Altså, kristendommen handler mye om å kunne utforske selv, og få sine egne personlige bevis og opplevelser med Jesus. Så vi kan sitte her og oppfordre til å utforske kristendommen. Men for å få de bevisene dere vil ha, så er det dere som har tatt imot Jesus selv og utforske selv. Det er Hellig Ånd som overbeviser, vi kan ikke overbevise. Nei. Og det er ofte spørsmål om det, eller sånn, kan du overbevise meg om at Jesus finnes, men vi kan ikke overbevise. Nei. Våres oppgave er å fortelle om Jesus, og så kan Hellig Ånd gjøre resten. Det skal faktisk være våres oppgave. Hva skulle du si noe, Lena? Jo, altså, jeg så på en film som heter I Believe, og det var det en jente som ventet på bønnesvar, for hun ville så gjerne se Jesus, og så var det en som sa til henne, you don't have to experience a miracle, to be a miracle. Ja. Amen. Amen. Og det Amen. Synes jeg var veldig fint. Okay. Vær så god, Lena. Neste spørsmål. Har du drukket alkohol før? Ja, det har jeg. Men det kommer mye konsekvenser av å drikke alkohol. Så jeg vil ikke anbefale det til noen, egentlig. Men drikker du alkohol nå, da? Nei. Nei. Jeg har også drukket alkohol. Og jeg drakk alkohol når jeg var veldig undervektig, og det førte til veldig mye angstanfall. Siste gang jeg drakk for å bli full var i 2017, og da merket jeg bare at jeg fikk avsmak av å være full. Jeg likte ikke den følelsen i det hele tatt. Og så står det også i Bibelen at ikke drikk deg full, for det vil føre deg til fall.
Og når jeg ser tilbake, så synes jeg det stemmer veldig. For er det noe jeg har gjort feil? Mest feil er når jeg har vært full i mine yngre dager. Så jeg drikker ikke så veldig mye alkohol lenger. Jeg drikker kanskje et glass til selskap. Et halvt glass vin til maten, til bryllupet eller noe sånt. Og ikke noe mer enn det. Jeg har også drukket alkohol, men jeg har aldri drukket meg full. Jeg har aldri vært på fest og sånne ting. Og jeg, nå til dags så kaller jeg meg ikke avholdt, men jeg holder meg likevel unna, fordi jeg ikke vil lære å like det. For hvis jeg drikker vin, ikke sant, nå, så det var godt, det vil jeg smake igjen, ikke sant, så får du litt sånn noen der, jeg vil glemme hvordan det smaker, rett og slett. Fordi at det er greit å holde seg unna, fordi vi vet at det finnes noe som heter avhengighet i det. Nå tror jeg ikke at jeg kommer til å få det, men jeg holder meg som regel unna ting som kan bli avhengighetsskapende, og det er jo alkohol. Mm. Men jeg kan fint spise sjokolade som har litt likør inni seg, liksom, men jeg vil ikke eie noe hjemme. Og det også er veldig fint når man får etter hvert familie, ikke sant? Mann og barn og sånn, ikke sant? Så, og jeg har også venner selvfølgelig som er kristne og som drikker vin, som jobber på hotell og sånne ting, ikke sant? Så det er ikke noe gærent å like vin og sånne ting, men man må bare kjenne seg selv også, da, ikke sant? Mm. Det finnes jo også de som har vært virkelig å feste og drikke seg fulle og som trenger å være avholds fordi de har lett for å falle tilbake. Ja. Mens jeg som har vært kristen hele livet og som knapt har smakt alkohol bare litt rann, liksom, jeg har ikke noe tro på at jeg kommer til å falle og bli veldig avhengig, liksom. Men jeg bare setter jo, det er veldig lurt hvis man er veldig fersk kristen og setter sine egne grenser på, på om man vil være avholds eller, ja. Og jeg har det sånn at jeg sier nei til alkohol fordi jeg vil ikke lære å like det. Hvis man lærer å like det, så vil man ha mer. Og så er det noe at vi må være et godt forbilde for andre. Nettopp. Det trengs gode forbilder. Veldig bra sagt. Gode forbilder som ikke har noe alkohol, drikker alkohol. Nei, men har du prøvd alkohol? Aldri. Og så er det, jeg har egentlig tenkt at du aldri har prøvd alkohol før. Jeg vil ikke prøve det. Men det er helt i orden. Jeg har aldri hatt lysten til alkohol. Jeg har jo prøvd sånn der voksesjokolade som har litt alkohol. Men aldri drikket alkohol, nei. Jeg kommer aldri til å prøve røyk, hvertfall. Det er jeg sikkert. Det har jeg ikke gjort. Eller snus. Aldri ikke prøve snus. Nei. Hva med deg, Levi? Jeg har prøvd alkohol flere ganger. Men det har vært noe som har ført meg lenger bort fra Gud. Og det har vært en veldig negativ ting i livet mitt. Det er ikke noe jeg vil gjøre igjen. Nei. Og det anbefaler jeg ingen å gjøre. Hvis man er kristen, må man være offentlig med det. Absolutt ikke. Jeg ville sagt at Gud gir oss alle forskjellige gaver. Og det er helt greit å ikke være offentlig med sin tro. Men det er altså noen som velger å være det, og det er også greit. Vi må akseptere hva andres grenser, og hva vi andres gaver, og hva vi har vært skapt til. Så absolutt ok å ikke være offentlig med sin tro. Og det er ikke det vi prøver som er offentlig å være kristne, at vi skal presse dere til å være offentlig med dere også. Det er helt å holde deres avgjørelse. Og dere må kjenne etter hva deres, når dere kjenner på at Gud har gitt dere gaver, så må dere kjenne hva deres gaver er til. Men vi kjenner på at gaven Gud har gitt oss er å liksom spre det sånn som vi gjør det. Det finnes jo for eksempel nådegaver i musikk og maling, og Gud kan bruke det selv om det ikke er kanskje kristne type motiver, men Gud kan bruke gavene til å få, Gud kan komme gjennom gavene og møte folk, selv om det ikke nødvendigvis trenger å være kristen budskap, men Gud bruker alle oss til å vise han i kjærlighet, for kjærlighet er jo fra Gud. Men så lenge du har en ren ånd inni deg, på en måte da, ikke sant, så, så vil Gud, Jesus, når Jesus bor inni oss, så vil jo Jesus vise seg gjennom den vi er. Så nei, du trenger ikke å være offentlig med det, eller vise at du er kristen. Det er noe du må ha inn til hjertet ditt. Det viktigste er at du har Gud og Jesus i hjertet ditt. Spørsmål. Tror dere alt som står i Bibelen? Absolutt. Absolutt, det gjør vi. Men det som er forskjellen fra det gamle testamentet og det nye testamentet, er jo det at i det nye testamentet så døde Jesus for oss. Og det er det som er gjeldende nå. I det gamle testamentet, for å bli tilgitt av syndene, så måtte man ofre et lam. Og det er ikke sånn som er nå, for grunn av at nå er det det at Jesus døde på korset for våre synder. Og at Jesus levde en perfekt liv for oss. Det er et av eksemplene, av veldig mange eksempler, som ikke gjelder lenger i gamle testamentet. Ja. Vi trenger ikke å slakte dyr for å få tilgivelse, fordi Jesus allerede har tatt den
Det er veldig, ja. Det er veldig viktig å se på Gammeltestamentet gjennom en historisk linse og en sammenheng. Fordi at mange av de budene som jødene følte der og da, var for den og den gruppen akkurat der og da, som ikke gjelder nå. Så Jesus døde for våre synder, og det er nok. Ja. Altså, jeg vet ikke om det har noe sammenheng da, men det er mange som tror at man må følge de ti bud og sånn i Bibelen. Men Jesus, han kom for å stadfeste loven, og når du tar imot Jesus, så får du de ti bud på innsida av kroppen din. Det er ikke sånn at du må følge dem hele tiden, du trenger bare å følge Jesus. Du trenger bare å følge Jesus. Amen. Amen. Neste spørsmål, hva er den hellige ånd? Hellige ånd kan jeg tenke på som telefonsignal eller radiosignal. Og for eksempel hvis jeg tenker på at denne mobilen her vil alt som når jeg skal eventuelt ringe Lene som har dratt til Sverige eller kanskje ikke Sverige, en annen by, ikke sant? Så bruker jeg telefonen til å ringe, ikke sant? Og da må jeg jo ha telefonsignaler. Og sånn er det også litt med Jesus og Gud og sånn. For at vi skal kunne ha kontakt med Gud, så må vi først ha Jesus hjerte. Men så må vi også ha en hellig ånd, som er telefonsignalen på en måte opp da. Fordi uten denne telefonsignalen, så har vi veldig vanskeligheter med å komme til Gud. Men først må vi ha Jesus, som liksom er en telefon. Men ja, det er jo som Wi-Fi også. Du får ikke kontakt hvis ikke man har telefonsignal, hvis man ikke har Wi-Fi. Ikke sant? Så det synes jeg er et litt godt eksempel. Fordi du skal jo ringe noen som vi ser jo ikke Gud, ikke sant? Men får allikevel ha kontakt med Gud, så... Og vi har en hellig ånd, og den kan vi be om å få. Og da må vi jo også ha Jesus, så ja. Den hellige ånd er jo også den enige treenigheten. Gud sønn, Gud fader og Gud hellige ånd. Og så har vi da, vi kan jo også se det på sånn at Gud er far, den hellige ånd er mor. Det er den som virkelig du kjenner, også den hellige ånd er som vinden, ikke sant? Du kan ikke se vinden, men du kan føle den og se virkningene, ikke sant? Det er den hellige ånd som kommer på en måte og gir den. Og på å si virkningene, og for meg også så er Jesus veldig som en bror og bestevenn. Så det er også noe man kan sammenligne det med. Så når man er lei seg trist, så bruker man gjerne den hellige ånden, da hellige ånden kommer med trøst da. Ja. Neste spørsmål er, hva er den største nedturen Gud har hjulpet deg med? Jeg vil egentlig si tvilsperiodene mine, fordi at jeg har hatt noen tvilsperioder som har liksom vært sånn, jeg har bare tvilt på litt forskjellige ting i kristendommen, eller om Jesus og Gud da. Og så har det vært noen som har vært slik at jeg har nesten gått helt ut av kristendommen, jeg er ferdig med, ikke noe mer i det. Og den siste tvilsperioden min, den varte over noen uker, og det var sånn der, ikke noe mer kristendom, ikke noe mer av det. Men plutselig, når jeg satt i sofaen en dag, så tenkte jeg, vet du hva, Levi? Nå fikk du en sterk tanke om at du skal høre på lovsang, sett på litt lovsang, bare prøv det igjen, for jeg fikk plutselig en sterk tanke om det, som jeg ikke hadde hatt på veldig lenge. Så gjorde jeg det, da fikk jeg plutselig sånn ro over meg, som jeg ikke hadde hatt siden jeg gikk ut av kristendommen da. Så det er egentlig det, da fikk jeg bekreftet at Gud er der. Gud vil at jeg skal leve livet med han, det er det han vil. Det var en ekte bekreftelse på at Gud finnes og at Gud er der for meg. Og det styrket bare mitt forhold til Gud, så det er egentlig den største nedturen han har hjulpet meg med. Litt kort og kort på deg, Miriam. Skal vi si? Jeg kan vel gå rett på ærlighet på at jeg har vært sykemeldt nå et år fra arbeid, og det har vært tøft å være hjemmeværende. Man kan fort gå i depresjon og sånne ting. Og depresjon så kom mest av å være forvirret. Hva skjer nå? Hva skjer videre? Hva skjer fremover? Og da har jeg lest en del bøker ved frokostbordet, som har vært veldig bra. Og i Bibelen så står det veldig mange ting man kan sammenligne seg med, og jeg sammenlignet meg veldig med Jesus, som gikk 40 dager og 40 netter. Og at han også var langt fra mennesker, det var også Josef, han var jo i fengsel i 2 år, og var alene, og jeg har nå nylig fylt 30, og Jesus og Josef, de begynte jo ikke sin hensikt før de fylte 30, da var de veldig mye for seg selv, og ja, det er veldig mye oppmuntring jeg har finnet i Bibelen ved bibelske historier da, på det å være når man er ensom. Jeg har lest om i en bok at å være ensom er et utrustningskammer, når du har et personlig forhold med Gud. Det å lære å gå alene med Gud er så viktig. Og i den sykemeldingsperioden min, da jeg da var mye for meg selv hjemme, så lærte jeg jo å komme nærmere Gud på en måte. Og noe annet jeg leste, som jeg også vil ta frem, er at det sto noe med det med å være forvirret. Da har du gått for langt.
Fordi at du skal ikke vite alt. Du er ikke Gud. Du skal ikke vite alt. Så er det forvirret, og ikke sant? Du får ikke svar. Da har du allerede gått for langt. Og det var det som gjorde meg deprimert. Fordi jeg prøvde å finne ut av ting som ikke jeg skulle vite enda. Ikke sant? Jeg skulle bare gå ett og ett og ett skritt, ikke sant? Med sammen med Gud. Så da begynte jeg å slette, når jeg kom i forvirrelse, så begynte jeg å slette det før jeg kom til depresjon. Og så tenkte jeg på Jesus og Josef, som var alene i så lang tid. For ja, de ble verden kjent på bare et par dager, etter at de ble 30. Så jeg var sånn, ok, nå er jeg 30, hva er min hensikt nå? Og det er veldig kult da, fordi at innen kanskje to dager nå, så er jeg nå 10.000 følgere på TikTok. Og jeg møtte den gjengen her på via TikTok, og det har jeg skjedd nå rett etter jeg fylte 30. Så jeg tror ikke at det har så, hva skal jeg si? Jeg tror at det er gudfellig. Så. Det største nedturen Gud har hjulpet meg med, nå skal jeg være veldig, vi må være veldig korte. Ja. Det er nok det spiseforstyrrelsen jeg hadde i 15 år, og i 2015 så var det så ille at det kunne gå virkelig skjevt. Han hjulpet, og det kan jeg ta en egen historie om på YouTube-kanalen min, for det må nesten fortelle ganske detaljert, og det har vi ikke tid til nå på grunn av andre spørsmål. Men det var nok spiseforstyrrelsene mine som jeg hadde i 15 år, og Lene kan jo bekrefte hvordan det var. Mm. Ja, for hun kjente meg på den tiden. Ja. Mm. Du da? Ok, kort forklart, så var jeg på det laveste, så var jeg full av angst, full av depresjon, full av avhengigheter. Og Gud møtte meg der jeg var i livet. Og han møtte meg der jeg var, og han så meg der jeg var. Og det var akkurat da jeg fikk høre en tale om at du tenker å bli perfekt før du inviterer Gud i hjertet ditt. Da tenkte jeg, men da skal jeg prøve det ut. Så prøver jeg det ut, så blir jeg fremst, og så har alt forandret seg etter det. Så ja. Du da, Lena? Jo, den største nedturen som Gud har hjulpet meg med, det må være når jeg hadde skyld. Altså, før jeg var kristen, så oppførte jeg meg ikke så veldig bra. Og etter jeg ble kristen, så slet jeg veldig mye med skyldfølelse for måten jeg oppførte meg før jeg ble kristen. Så jeg slet veldig, veldig, veldig mye med skyldfølelse. Jeg hadde skyldfølelse i 7 år, og så møtte Gud meg. Helt sånn, helt uten at det ble helt uten at jeg forventet noe. Og det var så utrolig sterkt, og jeg ble satt fri fra skyldfølelse. Mm. Og jeg ble tilgitt. Mm. Det er det største stertet som Gud hjelper meg, men det er så mye å fortelle om. Men skulle vi ha fortalt om alt, så hadde det blitt flere timer, så da... Ja. Det hadde vært en evigvarende Q&A, og det har vi ikke tid til, eller dere. Ja. Siste spørsmålet er... når du ble frelst, var det sånn at du kunne velge å bli kristen eller ikke? Vet du hva? Jeg mener at når man blir frelst, når man inviterer sin hjertet sitt, så er man kristen. Mm. Når man får den hellige inn i livet sitt, når man får Gud inn i hjertet sitt, så er man frelst. Og det er ikke sånn jeg vil kalle en kristen også. En som er frelst, en som har Gud inn i hjertet, en som følger Gud og har en relasjon med Gud. Det er frelst, og det er kristne. Kristen er altså egentlig Kristus etterfølger. Mm. Å være Kristus lik, det er det en kristen er. Kristus lik, når du har Kristus i hjertet ditt, så er du en Kristus etterfølger. Mm. Mm. Og det å være frelst betyr å være reddet. Mm. Amen. Kort fra mørket, så må du slippe mørket. Mm. Det var det vi hadde for denne gang. Jeg tror Q&A'en er ganske lang allerede. Jeg håper dere var tålmodige med å se alt, for det var masse gullkorn i svarene våre. Jeg angrer ikke for at jeg hadde denne ideen her, for å si det sånn. Tusen takk for at dere ville være med. Jo, jeg ligger med det. Så si alle her har YouTube-kanal, som jeg linker ned på descriptions. Og ikke glem å like og abonner på kanalen min, og dems. Og legge inn en kommentar. Ja, selvfølgelig. Selvfølgelig. Ja. Og så snakkes vi til neste video, og Gud velsigne dere alle. Gud velsigne dere. Ha det!